ikke kom til å vlogge så mye i dag, så jeg tenkte at jeg kunne ha en videovlogg for dere. I dag har jeg vært på skolen, og det var en veldig fin dag egentlig. Det er noe jeg ikke spesielt fan av mandagene, så var overraskende bra. Men senere i dag skal jeg på turnering, det skal jeg møte Malene og Ingevild, eller møte og møte, de går jo der da. Jeg gleder meg veldig, men jeg har ikke fått partneren nå, så jeg gleder meg ikke så mye, men litt grann. Og så, ja. Jeg lurer fortsatt på om jeg skal ha giveaway, så vær så snill og kommenter om jeg skal ha det. Og dere som ikke vet hvor dere skal kommentere, dere skal kommentere inn på bloggen min. Og bloggen min heter vildeasbjerklund.blogg.no. Ja, ha det!